tenker jeg bare, hva faen er det som skjer her inne? Og så alle går rundt og baksang folk, og er det mulig liksom? Er det mulig? Altså, alt kommer ut. Hva sa du til meg når jeg kom inn igjen? Hvem har påvirket deg mest? Og jeg vil ha det her og nå. Jeg synes at de påvirket meg mest. Hvem er de? Hvem da? Sibe og Pia. Fordi at... Nå prøver vi å være snille med deg. Det har du aldri sagt, Løse. Det har jeg aldri sagt til dere. Å, herregud. Da startet krigen virkelig for kvelden. Tina, jeg har aldri gått imot deg. Hvis du tror det, så er du ei... Du skrev navnet mitt. Du skrev navnet mitt, og når du gikk, jeg ble fette lei meg. Jeg har aldri gått imot deg. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence.